kongen elsket musik høyere enn Tritons elskede dronning Athena. Hun og deres 7 søte prinsesser fylte hans liv med glede og sang. Man kan løftes opp fra en bølgedal til bølgens topp under en lysblå himmel høy. Rytmen bølger, rytmen vi følger. Vinke hei og vink farvel. God natt, jenter.